Det er sikkert ikke så lett å se hvor jeg akkurat nå, men for øyeblikket så jeg I Lagos I Nigeria. Jeg her for å dømme det afrikanske mesterskapet. Gleder meg utrolig mye, men først I dag så skal vi bare ut I byen. Jeg kom I går kveld, så det ganske mørkt, så jeg har ikke sett så mye. Skal stikke inn dit, noen radiointervjuer, og så skal vi filme og ta litt bilder. Så på et lokalt marked her I Nigeria. Vi ser etter noen kule klær å ta på oss. Så la oss se hva vi finner. Ok, så det var bedre. Nå la oss gå og ta litt bilder. Top 4 kvinner. La oss se hvem som har titlen.